Det er flere fra Rallen her. Anette Hansen og Slettens Aragon. Dette er en norsk valak etter Apollon. Eies av Hege Dundas Nordås. Selin, den dømt til 7 i kapasitet, 6 onaler i barhet og 6 i teknikk. Hadde driv og ender da med 5,5 poeng. Som har med seg Madame Possible. Det er en dansk hoppe etter klassen.